Dagen. Hjertelig velkommen skal du være til et nytt program i Midt på dagen her på TV Visjon Norge, kanalen som hverken sover eller slumrer. Mitt navn er Tom Omdal, og i dag så har jeg den store æren og gleden av å stå ihop med en legende innenfor kristen-TV, programleder Arne Pedersen. For en glede at meg og deg skal få lov å stå ihop i dag. Jo, jeg gleder meg også, men du tok vel litt vel i det. Jeg vet, jeg ser ikke på meg som noe legende, men jeg har jo fått lov å jobbe i Visjon Norge i 12 og begynt på det 13. året, Tom, men først 5 år som rektor på Bibelskolen. Ja, ja. Og tilbakemeldingen ifra seeren er at du er en populær programleder som er flink til å få fram hjertespråket, og det er jo det vi ønsker også i denne sendingen med de gjestene vi har med oss i dag, så ønsker vi at først og fremst at det skal være hjertespråket som kommer, og at det skal treffe ditt hjerte der du sitter hjemme, eller kanskje du er ute og kjører i bilen og hører det på radio, eller faktisk, som mange gjør, ser programmet i reprise i natt fra 12 til 2, eller på sosiale medier og Midt på dagen sin Facebook-side der alle intervjuer blir lagt ut. Dette er jo et program, det står jo i Bibelen om at den legger vind på gjestfrihet, og meg og deg skal være gjestfri i dag, Arne, og har invitert 2 gjester hver, og du kan jo fortelle litt hvem du er invitert med i programmet i dag. Ja, jeg har invitert en familie som for så vidt er godt kjent på Visjon Norge. Det er Målfrid og Stian Leibølle, som befinner seg i Albania, nærmere bestemt Skåder, og i menigheten Håp for Skåder, hvor de er med i virksomheten, og det skal vi få høre mer om når vi snakker med dem litt senere nå, ikke så alt for lenge. Og den siste videosamtalen jeg har, det er med ingen ringere enn Hans Reite, pastor i Nytt Livsenter i Ørsta. Han har nettopp vært i Addis Ababa, og vi skal få høre om det, og arbeide ellers i menigheten i Ørsta. Veldig spennende, ja. Det gleder jeg meg skikkelig til. Og så kan jeg bare informere alle seerne allerede nå, at hvis du sitter og gleder deg til dagens quiz, så må du bare glede deg litt lenger og vente til i morgen, for da håper vi at vi har fått løst noen tekniske problemer vi har med SMS-tjenesten. Så i dag blir det ingen quiz, men gled deg til i morgen, så har vi forhåpentligvis ordnet de tekniske problemene til da. De gjestene som jeg invitert med meg i dag, det er jo fokus på misjon i dag, vil jeg si, og evangelisering, som er jo det viktigste av alt vi gjør i Guds rike. Det er å se at mennesker blir frelst, og misjonsbefalingen om å nå ut med evangeliet. Så første gjesten skal jeg se om jeg klarer å få hanka inn når han er på flyplassen på Kastrup. Det er verdensevangelist Harald Mydland, som skal fortelle om sin tjeneste, og der han er med på en teamtur og en evangeliseringstur til Sverige ihop med ungdommene fra sin heimmenighet Betania Hauge i Dalane. Så han skal vi få ta tag i. Og så skal vi til Paris, til Frankrike, og snakke med en ung misjonær som heter Emil Aasen, som gjennom sin far og mors organisasjon Jesus to Europe har et stort hjerte for å forkynne evangeliet til Europa. Så fokus på misjon blir det i dag, Arne. Det må vi kunne si. Her er vi med oss en verdensevangelist, og som seg hører og bør, så er den evangelisten på farten. Han er direkte nå på Kastrup på København sin flyplass, og jeg må bare si at det er en stor glede for meg å få lov å ha deg med i programmet, verdensevangelist Harald Mydland. Velkommen! Tusen takk, Tom. Det var bare hyggelig å være her med dere. Stilig. Og du er som sagt i et pulserende miljø på Kastrup, og jeg må jo spørre deg først, hva er du på vei henne nå? Hva er evangelisten på, hva er oppdraget nå du er ute på? Akkurat nå så er vi på vei til Sør-Sverige. Det er en by som heter Bromølla. Jeg er invitert av en god færøysk venn.
venn og ektepar som har bosett seg der for en del år tilbake. Vi var der på 4 dagers kampanje da. Såpass vellykket at de ønsker oss tilbake allerede nå i høst. Han heter Vagn, og han vil gjerne at det skal bli en årlig konferanse på våren. Men nå får vi en ekstra tur nå og skal ha nye 4 dager fra torsdag og til søndag. Det blir spennende. Og dette er et ungdomsteam som du har med deg fra din heimenighet Betania Sokndal, har jeg forstått. Ja, med siste gang så under diskusjonen og samtalen omkring forberedelsen til kampanjen, så jeg kom inn på tanken å ta med ungdommene fra menigheten, og de var med 10 stykk sist, og det er noen flere som er med nå. Mange av de som var med sist er med igjen, og så er det noen nye. Og de er med aktivt i møtene, de deler vitnesbyrd, de er med å be for folk, og vi også når vi skal ut litt grann, og ha litt evangelisering på gatene, så er de med. Veldig populært sist, veldig godt mottatt. Ungdommene fikk mange gode opplevelser, og de på møtene fikk oppleve mye positive ting i forbønn. Folk ble frelst, folk ble helbredet, og folk møtte Gud på forskjellige måter. Veldig positivt. Dette er jo disippelgjøring i praksis, at du ikke bare reiser alene, men at du tar med deg en flokk også som får trent seg opp, og de frimodighet og det å tjene Gud. Harald, vi skal gå videre da. Vi skal få opp på skjermen nå en bok, for du har just kommet ut med en ny bok som du har skrevet, og den er jo på engelsk foreløpig, ja. Men det handler rett og slett om at høsten er moden. Og nå har jo du fått med deg 10 arbeidere på denne turen, men kan ikke du fortelle litt, nå her med den boken på skjermen, The Harvest is Plentiful. Du er opptatt av høsten, Harald, og hva er det som er motivasjonen og budskapet i denne boken du har skrevet? Det er faktisk ganske enkelt sånn at gjennom årene så har jeg hatt en kombinasjon av undervisning og forkynnelse. Undervisning på predikantseminar og konferanser for pastorer, ledere, evangelister og så videre. Og i tillegg kveldsmøter, åpne kveldsmøter med forkynne evangeliet til folk som ikke har hørt evangeliet før. Men denne boka her, det er en sammensatt av de hovedbudskapene jeg preker på seminarene mine gjennom årene. Det har vært etterspurt faktisk gjennom veldig mange år. Folk kommer og spør, kan jeg få notatene dine, kan jeg få skriftlig materiale? Når jeg samler 14 av de viktigste temaene som jeg går undervise på seminarene mine rundt i verden, de er samlet nå i bokform. Jeg er kalt The Harvest is Plentiful, at høsten er mot. Og det er en misjonsinspirasjon. Det er fra blad til blad. En misjonsinspirasjon, de 5 misjonsbefalingene. Endetidsvisjonen og så videre om at verden skal nås med i Matteus 24:14 og så videre. Så det er fra ende til annen en misjonsinspirasjon. Tanken er, den er skrevet på engelsk, tanken er nå, det blir oversatt til mange språk og trykket opp. Og jeg tenker å dele ut den gratis på mine kommende seminarer rundt i verden. Det er også digitale løsninger som gjør at det kan legge inn en fil som kan lastes ned gratis på forskjellige språk. Så det kommer også til å bli gjort. En kombinasjon av trykking av fysiske bøker og også muligheten til å laste ned. Så folk kan få med denne inspirasjonen forhåpentligvis. Ta med seg hjem etter seminarene og ellers de som ønsker å ta med for å bli inspirert og til å gå ut med evangeliet. Det er ingen tvil, Harald, om at dette er en evangelist som snakker, og det som jeg synes er så fantastisk med deg, Gud, er at evangelistens tjeneste, du er både fryktløs og du er frimodig på vegne av evangeliet og på den Herre som du tjener. Og det er ingen tvil om at Jesus er din Herre og du tjener han, men han ble jo en dag din frelser, og jeg har ikke lyst å bare spørre deg litt personlig, Harald, hvordan kom du personlig til tro på Jesus som nå i dag er din Herre? Det er jo egentlig en lang historie, men for å gjøre en kort, jeg bodde 3 år i Marnardal kommune på Sørlandet. Der var jeg ansatt i kommunen der borte, i min kommunale karriere, for å si det sånn. I den perioden der så hadde jeg gått og kjenne på et kall over lang tid. Et kall ifra Gud om å gi mitt liv til han. Jeg var egentlig en liksom sånn skeptiker av kristendommen da, utenfor det inntrykk jeg hadde av kristendommen på det tidspunktet, i årene opp igjennom de første 20 årene og så videre. Men kallet ble sterkere og sterkere, og en dag så ga jeg etter og reiste meg opp på et enkelt
jeg møter en kveld. Jeg har startet faktisk på et bedehus på Øyslebu, som det heter. Og jeg vet ikke om det var så vanlig at folk stod opp der og bekjente seg kristne. Derfor så gjorde jeg det. Og da hadde jeg kommet til et punkt at det var på tide å bekjenne det jeg hadde gått og kjent på hjertet ganske lenge. Og om man er tid, så er jo det at med munnen, eller med hjertet tror du, med munnen bekjenner du til frelse. Og det var min bekjennelse som på en måte var den utløsende faktor. Etter å ha kjent på dette her og gått med dette her i hjertet ganske lenge, så ved at jeg bekjente det, ved at jeg ble ærlig med meg selv og omgivelsene, bare sa det som det var, jeg lettet hjertet og delte det. Og da ble jeg virkelig født på ny. Det var en mektig sterk opplevelse. Den første perioden ifra har vært en skeptiker til kristendom og mye sånne ting, til å møte en levende Gud, en levende Jesus, som jeg forstod. Han levde i aller høyeste grad. Han døde for meg av mine synder, all verdens synd. Han stod opp igjen for min gjenfødelse og til et nytt liv. Og det livet fikk jeg inn i meg, og det har forvandlet meg totalt og ført meg rundt til i 40 land nå til å forkynne evangeliet til mange mennesker med en brand i hjertet og nå flest mulig, for det er så mye misforståelse hva kristendommen egentlig er for noe, men kristendommen er jo noe fantastisk nå, det er de beste nyheterne som finnes i verden. Og Paulus sier også i Roman 1:16, jeg skammer meg ikke over evangeliet, for det er Guds kraft til frelse og til helse for alle mennesker som tar imot, så dette budskapet må ut, ja, hele verden. Og Bibelen sier også det at kunnskapen om Gud og kunnskapen om hans ord skal fylle hele jorden. Det er ikke hele jorden en dag. Så det er det vi holder på med. Bit for bit, for å si det sånn. Og som det står også så fint i en av Paulus sine brev, at han lar kunnskapen om ham bli kjent ved oss på et hvert sted. Og nå er det svenskene som skal få den kunnskapen om Jesus gjennom dere. Og det er klart, Harald, vi kjenner jo nesten varmen ifra illen når du snakker, og det er jo det som er så fint med evangelisten, for han er fryktløs, han er av natur frimodig på vegne av oppdragsgiveren, som er høstens herre, som er sendt deg ut. Og vi skal få opp noen bilder på skjermen. Jeg vet ikke om du også ser deg der du står på Kastrup, der du er i tjeneste, for du som sagt har reist som evangelist, og du kan jo kommentere litt av bildene og de landene du har reist til. Her ser vi deg vel i Polen, korrekt, ja. Jeg tror det er i Polen, ja. Dette er Warszawa i Polen. Der man var på besøk for, jeg tror det er 2 år siden nå, og hadde en serie møter i Polen, i Warszawa. Veldig, veldig interessant. Dette er da Uganda. Ganske nylig, for bare noen få uker siden, så var jeg i Uganda. Det er fra Uganda-kampanjen som jeg hadde der. Dette er fra Egypt. Dette er Kairo, Egypt, der jeg preket veldig mange ganger. Jeg har hatt seminarer, konferanser, og så preket jeg kirke i Egypt mange steder. Der er vi... Det står Logos-menighet. Ja, jeg er faktisk ikke 100% sikker på, jeg tror det faktisk også er i Polen, er det ikke det, tror jeg? Jeg er ikke helt sikker på det. Jo, det kan se sånn ut, ja, på skrift til deg. Ja. Dette er Bromøller, Sverige, det vi skal nå. Ja. Nå er jeg på vei. Dette er siste gang vi var der i april-mai måned, og hadde de fire første dagene med møter, i den første kampanjen. Så det er meg som står der og preker i Bromøller kirke. Det var 3-4 forsamlinger som var sammen om dette her, og det kom også ungdommer fra en annen menighet som var med. Jeg har ungdomsmøter som har planlagt at de var med. Her ser vi ungdommene er med og be for folk. Og her er ungdommene med og be for folk, og det var veldig populært. De er veldig unge, men de har en brand, de har en nød, de har en iver til å komme ut med evangeliet. Og de voksne som ble gjenstand for forbund, synes dette var veldig, veldig positivt. Det var en gjensidig velsignelse. Og her hadde du med deg ungdomsleder Edvard Knutsøk fra den lokale menigheten din i Haugedalene. Og her har vi jo faktisk, for vi har jo faktisk veldig mange seere og lyttere i Sverige som ser på dette programmet. Så hvis det er noen som bor i nærheten, så har vi jo programmet her nå, høstkonferansen. Og du kan jo kort kommentere programmet nå i helgo for... Ja, programmet starter torsdagskveld i morgen kveld. Vi møter på kvelden. Vi har en samling midt på dagen, bare en sånn intern samling med inspirasjon og bønn for hverandre. Og så er det møte på kvelden. Og så er det jo fredag, 2 møter, pluss ungdomsmøte sent på kvelden kl. 8. Og lørdag så blir det et outreach som vi går ut på byen og forsøker å snakke med folk og invitere dem til kveldsmøte.
som blir lørdagskveld, og så er det også møte søndag formiddag. Så det er 4 dagers kampanje med forskjellig innhold. Seminar på dagen, møte på kvelden, og ungdomsmøte til sist, fredag og lørdag. Så det blir spennende. Og Harald, du hadde jo med deg denne ungdomsflokken en del av de i mai eventyr, og da fikk de oppleve både å be for folk og fortelle litt om det de opplevde da. De var med og delte vitnesbyrd i alle møtene, to og to delte vitnesbyrd. For ting de hadde opplevd i livet, selv om de er unge, delte også bibelvers og så videre. Og så var de med i slutten på møtene, og så inviterte de frem. Når folk kom frem til forbund, så var ungdommene med og ba for de forskjellige folkene. Veldig, veldig positivt. Så det gikk veldig greit. Og vi var også med ute. Vi hadde jo med Lenne Lindberg, som var med, Nenne Lindberg, som var med og sang utenfor et sånt butikksenter. Og da hadde vi også en del samtaler rundt med folk, og inviterte folk. Og interessant var at vi inviterte med en indisk familie på 5 stykker, mor og far og 3 barn, som kom på utenfor denne her kjøpesenteret, og vi traff de der og inviterte de med på møte på kvelden. Og på kvelden kom de, og alle tok imot Jesus mens vi hadde møte der på kvelden. Veldig positivt. Halleluja. Så det som dere opplever nå på denne turen, det er jo at dere er med og faktisk gjør det her ungdommene til menneskefiskere, og lærer dem å fiske, og lærer dem å bruke de rette agnene, og også dra inn fisken for evangeliet, og garnene, kan vi nesten si. Ja, altså det som er interessant for ungdommene, og vi må inspirere dem til å gjøre, det er jo det at de sprenger personlige grenser. Mm. Og det ved å sprenge personlige grenser, og tørre å våge å gå ut på, det er jo da de begynner å si ting. Og som gjør at de kan få oppleve det at de blir ledet av Gud. Så vi skal ha samling i morgen der jeg skal inspirere dem og oppmuntre dem til å bare leve ut. For troen kommer. Heller at ledelsen, Guds ledelse kommer jo innifra. Dermed når vi begynner å gå ut, vi begynner å gjøre de tingene som han kalt oss til, så skjer det ting. Så vi må oppmuntre dem til å bruke fremodigheten og de gavene de har, talentene de har. Og deler evangeliet. Og så er det klart, Harald, at en sånn teamtur gir jo også en mulighet for at Den hellige ånd kan tale til den enkelte. Det er jo veldig mange som får et personlig misjonskall når de er med på en sånn teamtur for første gang. Absolutt. Så her er det et stort potensial for at den ånden kan virke både personlig i de som er med, og også de som får høre evangeliet gjennom tjenesten. Ja. Du, Harald, dette har vært utrolig inspirerende. Jeg vet at du står der og tripper, du skal videre med toget nå til Sverige, men jeg vil si tusen takk for at du er så frimodig på vegne av høstens Herre, som jeg har kalt deg og sendt deg ut. Takk for at du tar med deg nye disipler på turen, og som sagt, høsten er moden, men arbeiderne er få, og vi bare lar det gå ut en stor appell til alle som ser på, om å si til høstens Herre, Herre, her er jeg, send meg. Ja, som akkurat. Helst så mye til hele gjengen. Og tusen takk at du var med denne misjonsappellen direkte ifra flyplassen på Kastrup, Harald Mytland, som også mange kjenner igjen ifra tett på-programmet her på Visjon Norge. Gud velsigne dere, og Gud velsigne Sverige. Tusen takk, like måte. Tusen takk. Ha det godt. Ha det godt. Det var altså Harald Mytland som var med ifra Kastrup, som seg hører og bør for en evangelist, så er han på farten. Da har vi direkte fra Albania og Skåder, familien Leibølle. Det er Målfrid og Stian, og det er William og Mathilde som sitter sammen her, og alle har vi i bildet. Ja, dere befinner dere i Skåder, og hva gjør dere der, Stian? Ja, nå er vi og besøker misjonær Unni Thorsen og pastor Kåli Poka i menigheten Håp for Skåder, helt nord i Albania. Og her har vi vært nå i 1,5 uker, og skal vel være her frem til lørdagen, cirka. Så da har vi vært en stor gjeng, en gruppe på 15 stykker som har vært nede og besøkt menigheten. Ja, men så fint da. Og da er det slik at barna har fått ekstra skolefri da, høstferie. Ja, vi gjør litt lekser her også. Vi har litt hjemmeskole her i Albania, men vi har tatt en ekstra uke her nede da. Ja, men Målfrid og Stian, dere er godt kjent i Albania, og dere har vært lenge nå kjent og
hva skal jeg si, dere har betydd mye for familien Kolipuka og arbeidet der nede. Men hvordan, første gangen dere kom til Albania, Målfrid, det er lenge siden det. Ja, det er lenge siden det, og lenge siden det er kanskje 8 år siden, eller noe sånt. Da var ja. Vi i Sarande, sør i Albania, og hadde ferieleilighet der, og det var sånn vi på en måte kom i kontakt med Albania, for å si det sånn, og så ønsket vi å engasjere oss i noe bra kristent arbeid, da. Så fant vi ikke helt ut av det, helt før vi kom i kontakt med Kåli da. Vi så ja. Programmet med Vision Norge. Og da begynte det, vet du, da kom vi i kontakt med Kåli og Unni, og vi reiste ned for første gang for 7 år siden, var det vel du reiste ned, Stian? Og da har det bare vært en rik velsignelse å få lov å koble oss på dette arbeidet, og på, ja, det er bare fantastisk en glede å få lov å være med. Ja, og dere har jo vært der en rekke ganger nå siden dere ble kjent med dem, og, men nå har dere vært der i halvannen uke, reise hjem til helgen, nevnte dere. Hva har dere vært mest opptatt av disse halvannen ukene så langt da? Ja, nå har vi jo vært så heldige at vi har fått tatt med en gruppe ned her med alder helt fra 10 til 80 år. Og alt midt imellom, så, og da har vi fått lov til å være med hjem på hjemmebesøk og besøkt fattige familier og sett prosjekter som allerede er i gang og prosjekter som skal startes på etter hvert nå da, hvor det er sånn som i dag så regner det veldig mye her nede, og det har vært et par andre dager også som det har regnet veldig mye. Det har skiftet mellom sol og fint vær og skikkelig pøsende regn. Og da har vi vært hjemme hos noen familier, blant annet en familie på 7, hvor de hadde 5 barn. Og der var det helt åpent i soverommet, flere rommet, og helt åpent opp i taket. Så det, og når det pøser ned, så kan vi jo tenke hvordan det er å bo i de husene. Så, ja. Men det er vondt å se hvordan disse familiene bor, men så er det godt å se at man kan få være med og være til velsignelse og hjelpe disse familiene også. Amen. Ja, Målfrid, dere har jo vært på så mange hjemmebesøk alle de ganger dere har besøkt Håp for Skåder. Og dere begynner å bli litt godt kjent med ikke bare de som er i menighet, men også de som ikke har anledning til å komme dit. Dere har vært på mange hjemmebesøk. Ja, vi har vært på en del hjemmebesøk, ja. Men nå har vi faktisk vært hos noen nye familier som ikke vi har vært hos før da. Oh, ja. Og det skal nevne blant annet et hjem vi var hos. Det var en mor og, som hadde en jente da, med autisme da. Og da fikk vi komme hjem til de da. Det var veldig enkle forhold de levde under, og hun hadde store problemer med denne jenta da. Og da fikk altså vi og Kåli få lov å be for denne jenta. Og så fikk vi oppleve det at på søndag på møte, på søndagsmøte, så kom denne mora på møte, og hun var så takknemlig og ville takke, for nå sov denne jenta på natta. Så hun var så glad. Så det er altså så fantastisk meningsfullt å få lov å være med på og se rett og slett at Jesus han lever. Og det er jo det menigheten de ønsker bare, å komme med Jesus, at mennesket skal bli frelst her i Albania, for de trenger Jesus. Ja, amen. Ja, Mathilde og William, dere har også vært med mange ganger, og blitt kjent med menigheten ikke minst, og barna der, og barna til Kåli også, jentene. Men William, er det noe som du vil spesielt si? Vi har besøkt mange fattige familier, og jeg synes vi er veldig heldige som får lov til å bo i Norge. Ja, det blir kontraster, det forstår jeg. Og hva ligger foran dere nå da, Stian, den siste halve uka dere er der nede? Ja, akkurat nå så er programmet litt åpent, men vi er gjerne med på det som skjer av aktiviteter i menigheten, og så
kan det godt være at det blir noe tur ut med Unni på noe hjemmebesøk igjen. Det skal vi vente å få noen tilbakemelding på nå, men vi er liksom med på det som skjer av aktiviteter her, og vi har vært allerede flere ganger og vært med på Joy House, som er dette tilbudet de har for barn, fattige barn etter skoletid, hvor de henter, jeg tror det var nesten 20 barn de henter etter skoletid, som er på menigheten og får mat, middag og får hjelp til lekser og får leke sammen. Så vi har vært med på, og de får også Guds ord, ikke minst. Ja. Så vi bare fortsetter å være med på det som skjer her nede. Ja, William, det er vel fint å være med på Joy House, og sikkert de samlingene for barna i Sigøynekvartalet også etter skoletid. Er det ikke det? Ja, det er det. Ja. Så det blir mange inntrykk å ta med seg hjem til Norge etter alle de gangene dere har vært der. Men da er det for meg å ønske dere Guds velsignelse over de siste dagene. Hilse Kåli og Ester og familien, barna og Unni, Guds velsignelse og lykke til dem også fra oss her på TV Visjon Norge. Takk for at dere var med midt på dagen i dag. Tusen takk. Ja. Ja. Du ser på TV Visjon Norge, programmet Midt på dagen. Det er meg, Tom Omdal og Arne Pedersen, som står i studio og har et spesielt fokus på misjon i dette programmet. Vi har vært en tur på Kastrup, en som har vært skal på teamtur til Sverige, vi har vært i Albania, og bare gled deg videre i programmet, så skal vi også en tur til Paris og høre mer om misjon. Men nå skal vi også ta en tur ut i naturen, og vi skal se hva naturfilosofen har på sitt hjerte akkurat nå. Naturfilosofen. Og jeg driver med litt papirarbeid og småtter i her og tar meg en lunsj oppe på Visjon Gjestegård. Men jeg sitter og tenker litt på det. En av mine favorittplanter som jeg fant i mine litt yngre dager, det var, eller er, en plante som heter sverdlilje. Og den sverdliljen, den har vi laget noen programmer om, faktisk. Men så er det slik at denne vakre gule sverdliljen da, med de kordformende bladene og denne merkelige blomsten, den blomster jo bare i en veldig kort periode. Så det er et funn om du finner den i blomstringstiden selvfølgelig, men ikke mindre vakker er den. Men så gikk vi og ruslet i en park, og da ser vi jammen meg. Denne gule vakre sverdliljen, men den kalles også iris. Og i denne parken så vi en helt lik en som denne sverdliljen, men den heter da, ja, hva var det for noe da? Den var sånn lilla, fiolett, veldig vakker farve. Og så googlet jeg litt og fant ut at dette her, det er noe som heter fioliris. Så da var det en ny oppdagelse, men den er bare helt ekstrem vakker. Så den er det verdt å akte på om du skulle finne den i en eller annen park i nærheten der du bor.
Ja, dette er jo et program med både lovsang og vitnesbyrd og natur og forhåpentligvis litt for en hver smak. Så jeg håper du som sitter der hjemme virkelig koser deg og slapper av. Vi har et spesielt fokus på misjon i dette programmet, og vi har vært på Kastrup og snakket med evangelist Harald Mydland, som er på vei til Sverige på teamtur. Vi har vært i Albania og snakket med familien Leibølle, som er på misjonstur i Albania. Og vi skal om et lite øyeblikk nå prøve å få kontakt med Paris og snakke med en ung misjonær som har et stort hjerte for å nå ungdommer og europeere med evangeliet om Jesus. Vi vet jo at Europa er et ganske mørkt kontinent når det gjelder evangeliet. Det er mange som ikke har hørt om Jesus, og det er et stort behov av både høstarbeidere til Europa, og ikke minst folk som er villige til å reise ut på team og forkynne evangeliet. Og en av de organisasjonene som driver et flott arbeid i Europa, det er Jesus to Europe, med familien Aasen. Arvid Aasen og hans familie, de har bodd i Paris i mange år og startet menighet, og vi skal nå prøve å se om ikke vi får kontakt med sønnen i familien, som er Emil Aasen på 19 år. Bonjour la France, bonjour Paris, comment ça va, Emil? Ça va? Ça va bien, merci beaucoup, et toi? Oui, ça va, très bien. Sevien, tusen takk Emil for at du vil være en stemme på formisjon i dag, og vi skal fortsette intervjuet på rogalandsdialekt begge to, sånn at folk faktisk forstår hva det er vi snakker om. Men Emil Aasen, du er 19 år og du bor i Paris, og du og din familie driver jo denne misjonsorganisasjonen Jesus to Europe, og skal vi ikke begynne litt bare om du kan fortelle litt om organisasjonen og kalle og arbeid som dere driver i Paris. Ja, så det er jo Jesus to Europe som er hovedorganisasjonen, men vi jobber også mye med en nettside som heter One by One, vunnet av en, som er en evangeliseringsnettside der man veldig enkelt får forklart Bibelen, og et verktøy som vi bruker, så ja, gir ut kort til folk på gaten om å evangelisere der. Så hovedarbeidet er jo evangelisering på gater og med venner, sant? Og så er det mye jobb på nett og så videre. Og du har bodd ganske lenge i Frankrike. Fortell litt om hvor tid dere flyttet der og hvordan din oppvekst har vært så langt. Du er 19 år i dag. Og... Ja, vi flyttet jo i 2014 litt DTS på Hawaii, og for meg så var det var tøft i begynnelsen, så klart, å flytte til nytt land, kunne ikke språket, vanskelig med venner, men etter hvert så får de jo en hverdag her også, og det er nå de siste 3-4 årene at jeg har begynt å kjenne på kall selv til Frankrike, og kjenne på lysten til å gå ut i misjon selv, så nå er det endelig. Det må du fortelle litt mer om, for det er jo ofte sånn at når du er et misjonærbarn, så er det ofte foreldrene sitt kall som er grunnen til at en, spesielt unger i alle fall, flytter ut på misjonsmarken. Men det du sa nå, at det jo har blitt en del av ditt hjerte og ditt kall, fortell litt om den reisen og den prosessen. Ja, det, jeg tror det kom litt sånn overraskende på meg også. Jeg husker vi satt rundt middagsbordet en dag, og det var bare ikke snakk om at vi skulle reise sammen, hva hvis vi reiste tilbake til Norge. Og da husker jeg at jeg sa, ja, hvis dere reiser, så blir jeg igjen her i Paris, for jeg skal være misjonær her. Og det var første gangen der jeg sa det høyt for Norge, og første gangen der jeg virkelig tenkte at, ja, jeg har virkelig kall her. Og jeg har jo også opplevd det at meg og pappa har snakket om drømmer, og så uten at vi har snakket om det før, så har vi hatt samme drømmer og samme tanker. Så det er jo, ja, det føles
veldig rett. Så her er det en veldig, dere er veldig synkronert, faderen og sønnen, i det som er Guds hjerte for Europa, for Paris. Ja. Det er litt interessant for dere seere, for du er for Sandnes, er du ikke det? Ja. Og det er vel en ganske stor kulturforskjell mellom Norge og Frankrike, ikke bare med språk, men åpenheten for å høre evangeliet. For Frankrike er vel kjent for å være ganske ateistisk. Kan du fortelle litt om kulturen og åpenheten for evangeliet når dere er ute og treffer folk? Ja. Sånn i begynnelsen, når vi flyttet her i 2014, så var ikke jeg utevangelisert og så klart. Men det vi opplevde da var at det var veldig lukket, og det var ikke lett å få samtaler på gatene. Men vi har sett over en lengre periode nå, i alle fall de siste årene, at det har egentlig endret seg. Og det er mer åpenhet nå enn det var før. Mye mer åpenhet enn det var før. Og jeg har opplevd selv i klassen og på skole og når vi er på gata, at man får ganske lett gode samtaler. Og det, ja, det er mye de spør mye spørsmål. Ungdommer spesielt som jeg snakker med, og gitt godt gjennomtenkte spørsmål om livet og hvorfor de er her. Skal se, faktisk mens du snakker om det, skal vi se litt bilder der du er ute på gata i Paris. Og hvordan er det dere jobber? Går dere rett og slett ut og deler ut traktater, bibler, eller er det bare ånden som leder dere til å være på rett plass til rett tid? Fortell litt om hvordan dere går fram når dere går ut. Så vi har sånne små evangeliseringskort. Jeg har ikke hatt det nå, men det er i alle fall et kort som sier at du er elsket med et bibelvers, og så er det en QR-kode som leder deg inn til nettsider som jeg snakket om tidligere, one by one. Og ja, så vi går egentlig og deler det ut, og hvis de ikke er interessert, så går vi til neste, og hvis de er interessert, så er det veldig kjekt å få av en større enn prat. Ja, det er interessant det bildet du viser i begynnelsen der. Ja, når du er på gado der, ja. Denne mannen her, det var under OL, en ung mann. Og vi var ute i dette området her, var man klisert nesten hele tiden, utenom onsdager, for da ville vi gå litt andre plasser i Paris også. Og han var klar over det, vi hadde fortelt til han, men han var veldig interessert i Bibelen, og veldig interessert i den kristne tro. Og så kom vi til onsdagen, og vi var en annen plass i Paris og evangeliserte. Og så var vi egentlig på vei hjem, men så tenkte vi at nå, siste halvtime så går vi over tilbake der, og så evangeliserer vi en halvtime, og så reiser vi hjem. For vi var litt trøtte, men vi følte bare på at vi skulle reise dit. Og vi kom dit, og jeg stelte meg litt i et hjørne, for jeg hadde noen kamera, og jeg skulle ta noen videoer og sånne ting. Og så plutselig ser jeg opp, og der står han igjen. Og han visste at vi ikke skulle være der, men han fortalte dette til meg akkurat også, at han var egentlig på vei hjem fra jobb, og var trøtt og sliten, og han ville egentlig være hjem. Men han hadde en så sterk følelse for at han skulle reise inn til hall der med kappen var. I det møtet da, så ble han helt sjokkert og veldig sånn, jeg visste ikke helt hvor han skulle gjøre seg. Og vi fikk snakke mer med han og fikk be for han. Og da nevnte han også det at han virkelig ville ta imot Jesus som vil be for han til frelse. Og det var første gang i livet hans han var selv. Så det er jo et eksempel på for en herlig historie, egentlig, når dere var trøtte og hadde planlagt noe annet. Og er ikke det litt typisk Gud, at han har jo sagt til dere at vi skal være redde i tide og utide, og nå var det kanskje utide, og akkurat da var det han fikk dette møtet med Jesus? Ja, det er morsomt hvor ofte det skjer. Litt uplanlagt og
Jeg tror det du sier der er veldig viktig for dere alle å minne dere på at det står jo i ordspråket nå at mennesket planlegger sin vei, men Herren styrer hans steg. Så av og til så legger vi noen planer for dagen eller for en evangelisering eller et møte, og så styrer Gud stegene på en helt annen måte når vi er åpne for den hellige ånd. Og det er vel det som er litt spennende når dere treffer folk, at den hellige ånd leder dere kanskje jo ofte på rett plass til rett tid, og til rette personer. Ja. Det er ofte der man tenker at den der personen der, den skulle fått et kraft den andre sammen, og så plutselig så får du en god samtale. Jeg har også her om dagen, vi var ute og evangeliserte, det gikk en ung gutt og en ung jente her forbi, og jeg tenkte at de måtte ha kraft. Så jeg gikk og ga det, og de tok imot, men det virker ikke som de var veldig interessert. Hun gikk ned på toget, og så jeg at han gikk videre bort i gata, og plutselig så kom han tilbake igjen, og spør masse spørsmål, og veldig, veldig interessert, og det var interessant hos noen ganger, det var helt kjekt om. Og i samme tid som det, så nevnte jeg også hva vi jobber med, og at nå er jeg i gang med å starte podcast. Og da var han skikkelig glad, det vil han høre. Så vi har ikke på engelsk eller fransk enda, men han gleder seg til at det kommer podcast på engelsk. Ja, for det må vi faktisk snakke litt om, for jeg har jo fulgt med på den podcasten som du og far din har hatt, vel en 4-5 episoder i alle fall så langt, og det er vel også en måte å nå ut til kanskje den moderne unge generasjonen i Europa. Ja, og det er jo med et eksempel, og så ser du jo at mange som leser, men hvis det er noe de kan høre på, så er det enda mer attraktivt, og ja, det er et veldig godt redskap, og det er jo TV og podcast som både jeg og pappa har følt en drøm for nå, og har en drøm for videre arbeid. Ja, så det vil bli en satsning fremover da, med podcaster og bruke teknikken til å nå ut. Ja, det stemmer. Du, det var jo mange som er interessert i både sport, og vi må jo snakke litt mer. Det var jo OL i Paris nå i sommer, og det fikk jo ganske mye negativt oppmerksomhet på grunn av mye av den her blasfemiske åpningsseremonien, og det er egentlig helt andre verdier, og om vi skal si det rett ut, åndsmakt manifesterte seg. Hvordan var det for dere som kristne å oppleve OL, og for dere var litt ute og evangeliserte? Ja. Ja, for våres del, så vi var jo ikke der på åpningen, og vi var der ikke på noen arrangement, men mange franske som vi har snakket med har hver gang de har vært med misjonærer og har lyst til å snakke om Jesus, så beklager de og sier unnskyld på Frankrikes vegne av åpningsseremonien da, og de er ikke stolte av det, for å si det enkelt. Det var interessant, ja. Så mange franskmenn synes at dette ble litt vel drøyt, kanskje? Mange, både kristne og ikke-kristne, synes at det var drøyt, og var ikke stolte av det. Veldig godt å høre egentlig da. Helt i slutten nå av intervjuet så skal vi jo snakke litt om, for dere skal en tur til Norge nå i neste måned og ha en misjonsturné, og jeg vet ikke om vi har et bilde av det programmet for misjonsturen. Her kommer det opp program på skjermen. Her er det både Notodden, der er husmøte i Sokndal, Sion Vanse, Philadelphia Arendal, Elim Sandnes, Klippen Jørpeland, Bønehus på Voss, Jesusfellesskap i Bergen og Hjerterom på Bømlo og Connect-kirken i Karmøy. Vi har den programmet her oppe på skjermen, og så ser vi jo at det er noen sånne ledige datoer innimellom. Så jeg vil si til deg som ser på, hvis du er menighetsleder eller kjenner at du har lyst å invitere dem, så er vel dere klar for flere besøk i menigheter og på forskjellige plasser i Norge. Stemmer ikke det? Jo, så klart. Jeg tror kanskje
noen av de en eller to av de ledige er blitt opptatt, men vi har ikke oppdatert. Men uten det så er vi klare for å bli tatt imot, og vi har veldig lyst til å reise rundt. Og ja, det er jo det vi har lyst til å gjøre også. Oppdraget med denne turen er jo ja, framheve nøden for misjon og hvor viktig det er. Ikke bare her i Frankrike, men i Norge og i, ja, i verden som generelt. Ja, for det ligger jo litt i navnet Jesus to Europe. Dere vil ikke bare stoppe med Frankrike, der ligger en visjon om å kanskje nå lenger utover Europa på sikt. Ja. Så nå er jo drømmen først å nå Frankrike, og vi har drømmer om å reise rundt i minibusser og rundt byer, småbyer i Frankrike og evangelisere. Men det er jo bare en start, og så etterpå så vil vi jo gjøre akkurat det samme i hvert land i Europa. Og ja, de nettsidene vi har one by one er også i, jeg holder på å oversette oss til flere europeiske språk. Ja, det må vi gjøre litt reklame for. Dere har altså en nettside som heter både Jesus to Europe, både på Facebook og også en nettside da. Der kan folk gå inn og lese mer om arbeid, og hvis de ønsker å være med og støtte og be for dere, så er jo det jo en kjempefin appell å gi til alle seerne som kjenner kanskje at dette med misjon brenner veldig på hjertet. Og du som ung, du ønsker vel også spesielt å appellere til de unge om å komme på team, for er det sånn at dere også ønsker å ta imot team til Paris? Så klart. Komme på team eller bare komme på besøk i noen uker og føle på misjonslivet er veldig velkomment. Og det er jo noe vi håper og drømmer at flere, både unge, men også familier eller hvem som helst skal komme ja, reise ut i misjon. Om det er Frankrike eller om det er andre plasser. Men vi ønsker jo også å bygge opp et større arbeid her med ja, Bibelbønn og misjonssenter i Frankrike. Så det er mye som ligger foran som gleder seg. Amen, Emil. Jeg håper, og jeg tror faktisk at noen som ser dette, enten nå direkte, eller som ser det i opptak, eller når det blir lagt ut på Facebook, sier du midt på dagen, tror jeg kanskje får et misjonskall og en glød i sitt hjerte. Det er i alle fall målet med dette intervjuet. Og du har vært en veldig, veldig tydelig og klar og brennende stemme for misjon i Europa, Emil. Og jeg vil be deg helt til slutt, vi må jo ha noen franske gloser her til avslutning. Kan ikke du bare gi oss Johannes 14,6, der Jesus sier at han er veien, sannheten og livet på fransk. For kanskje til og med der er noen fransktalende som ser dette programmet akkurat nå. Ja, og Jesus er le chemin, vérité et la vie. Amen. Jesus er veien, sannheten og livet. Stemmer det. Da sier jeg bare merci beaucoup, Dieu te bénisse og au revoir. Ha det bra, Emil, og takk for at du var med i dette programmet. Ja, tusen takk for at jeg fikk være med deg. Det var Emil Aasen direkte ifra storbyen Paris, og vi skal høre videre på den flotte franske lovsangen som jeg fant fram. Det er Tu seras la louange, du er lovprisningen, og det er gruppen Glorious som synger på den. Og vi spiller sanger på forskjellige språk, for det er at plutselig så kan det være noen fransktalende som ser på programmet, som faktisk blir møtt gjennom dette. Og så er det faktisk godt for dere som snakker andre språk å forstå at Gud ønsker å høre lovsang og tilbedelse på alle verdens språk, og nå blir det tilbedelse av Jesus på fransk. Da er du på, og sammen med oss du, Hans Reite. Hallo, jeg hører Hallo. Deg. Jeg ser deg ikke, men ja, jeg hører. Der ser jeg deg. Ja, der så, var vi. Ja. Ja, men så fint. Vi har altså pastor Hans Reite fra Nytt Livssenter i Ørsta med oss. Og Hans, det er jo flere grunner til at vi vil snakke med deg på midt på dagen i dag. For det er ikke lenge siden du kom fra Addis Abeba og Etiopia, og
Du er en meget misjonsinteressert mann, og ikke bare det, du er jo også en misjonær. Du og din kone, dere har vært i Japan og så videre, det kunne vi sagt mye om. Men hvorfor reiste dere for en tid tilbake da en gruppe til, til Addis Abeba og Etiopia? Ja, det har seg sånn at det var en som heter Helge Bjørklund, han var ute for PYM, og han ledde i sin tid min far til Gud på dødsleie, og det er jeg veldig takknemlig for, så jeg ba om å få bli med han til Etiopia, for han drev der nede. Så vi dro ned til Etiopia, Addis Abeba, til en by som heter Dodola, der har han lagt en... et senter der de trener opp evangelister og går til muslimene. Så jeg fikk være med og vittne der. Da. Og da var det begeistring, og de sa du må komme igjen. Slik at jeg begynte å reise hvert år til Etiopia i september. Så da har jeg fulgt 60 år for 10 år siden. Da hadde vi et stort møte i en by som heter Shashamene, og mange tok imot Jesus der. Og ellers så, bortsett fra når det var korona, så har jeg vært hvert år. Da. Så nå fylte jeg 70 år, og jeg er blitt like ung eller gammel som du. Og da dro vi til dro vi med et team på 6. Ja, så flott. Jeg vet ikke hva som skjer med bildet ditt nå, men du har jo noen bilder også. Pastor Paul Moren. Er det problemer? Ja, nå er du på igjen. Vi har også noen bilder du har sendt, og vi har også noen bilder, Hans. Vi må jo se på dem nå, da. Ja. Da ble det plutselig. Der har vi i hvert fall et bilde. Jeg hører deg ikke. Hallo? Hallo, ja. Og her er vi en som heter Ketema, han er kontaktmann, og meg, og pastor Trond Taule. Er vi på et senter der i Addis Abeba? Ja. Og her er pastor Seri Hun, han vi støttet i flere år. Så vi overrakte norsk flagg, og så ba vi de be for oss. Og der var det inderlig bønn og skikkelig herlig møte. Han har støttet 15 menigheter der. Oi. Og her er to evangelister eller pastorer som vi støtter. Da. Så de var veldig takknemlige og kom til Addis og møtte oss og takket for støtten. Da. Så jeg sendte ut mellom 6 og 10 000 kroner til Etiopien. Arne og Bjørg Hole, de vittnet på møte og taler og... Og det var skikkelig herlig når mange kom fram og ville bli frelst og ta imot Jesus. Amen. Og her hadde vi dop i menigheten i Ørsta nylig. En broder fra Pakistan og en fra Tyrkia. Ja. Og de er med på bibelstudiet og med i menigheten. Og her ser vi masse barn. Det var kolossalt med barn der på møtene. Ja. Ja, og hva har vi her? Ja, da har vi vært i... Jeg har ikke flere bilder, jeg ser ikke flere bilder nå. Det var jo flotte bilder, Hans, og det var også... vi må jo bare lande det besøket i Etiopia, da. Hva vil du si generelt om inntrykkene etterpå? Nå ble du... borte for oss. Vi har litt, Tom, vi har litt sånn tekniske problemer her. Ja, det ser ut som at han stivner til der, men i alle fall så er han i full liv når det gjelder misjonshjertet for Afrika. Han er det, det kan jo hende han kommer tilbake mens vi samtaler litt. Ja, og det med misjon er jo kjempeviktig. Ja. Og vi har jo hørt i det. Nå er han tilbake. Nå er vi tilbake igjen. Bare fortsett, du, Hans. Ja. Ja da, så det var veldig at det er et jobb. Et stort land med 130 millioner og 10 millioner. Det er økningene og det er forskjell om Norge og her da, så
Ja, nei, vi sliter med bildet ditt og lyden da, Hans. Så bønn at vekkelsen må også. Nå er det i år. Ja. Hans, vi får ikke til skikkelig kommunikasjon med deg. Så jeg tror vi bare må avslutte samtalen med deg. Men så vi bare takker for at du var med, og så vil Tom og jeg... Hva? Nei, vi tar det litt herfra. Det forsvant også. Det, ja. Ja, da er du tilbake igjen. Ja. Ja, ja. Kjør på da. Ja da. Ja da, så det må lengsel at det samme må skje her som nede i Etiopia. Vi skal forresten ha møteserie med Hanne og Håkon Martinsen. Ja, fra Fredrikstad, Kristi menighet i Fredrikstad. Men nei, vi må bare avslutte samtalen med deg. Beklager det, Hans. Gud velsigne dere der oppe. Og den misjonsreisen dere har tatt. Takk skal du ha. Men Tom, Hans Reite er jo veldig engasjert i misjonen. Ja, og vi så jo hjemmesiden her, bildet av hjemmesiden, for de som ønsker å gå inn og se mer på de møtene som han snakker om, og Ørsta, så er jo det, det var i alle fall tydelig at selv om det var litt hakkete her på teknikken, så er det i alle fall en tydelig linje oppover mot himmelen når det gjelder misjonsengasjementet, Arne. Det var det ingen tvil om. Ja, det er det, og menigheten i Ørsta er jo en livskraftig forsamling med mange forskjellige etniske grupper. Ja, du så dåp derifra. Ja, vi så jo det. Ja. Så hvis du ikke kjenner menigheten i Nytt Livssenter i Ørstad, men bor i området der, så har jo han sagt til meg på telefon, de må jo for all del komme og søke oss. Mm. Og jeg er sikker på at det blir en hjertelig mottagelse. Mm. Og som jeg har snakket om i sendingen, Arne, med misjon og sånn, så var det en som tidligere misjonær som uttalte så fint. Hun sa det at misjon handler ikke om å reise langt vekk. Nei. Men misjon handler om å være nær mennesker som er langt vekk fra Gud. Ja, det var... Det har jeg, bildet har jeg ikke ja, fått før. Ja, jeg synes det traff så veldig, for det at vi er jo misjonærer alle der vi er satt på arbeidsplassen i Norge, i forskjellige byer og bygder. Og så er det jo ingen tvil om at av og til så er det noen som må forlade sin bygd og sitt land for å reise ut til deg som aldri har hørt. Så, men misjon er å være nær mennesker som er langt vekk fra Gud. Oi, ja. Ja, Agnes Nilsen Håvard, hun var søskenbarn til min svigermor. Mhm. Og hun var den første kvinnelige misjonær i Norge, var 55 år i India. Ja. Og hun sa til min svigermor, som het Olga, hjemme hos Herren begge to for lengst, Olga, du er misjonær hjemme, jeg er misjonær i India. Amen. Det var noe, det du var inne på der. Litt av den samme om, ja. Ja. Avisrunden. Ja, du ser fortsatt på TV Visjon Norge og programmet Midt på dagen, der meg, Tom Omdal og Arne Pedersen står i studio. Det er viktig å være litt oppdatert på det som skjer i verden. Det er jo mye dårlige nyheter i verden, og det er mye falske nyheter. Men så har vi jo de gode nyheterne, som er evangeliet om Jesus. Og i det så ligger det jo mange interessante sager som det er viktig å være litt oppdatert på. Og Arne, vi har jo nettopp markert 7. oktober, ettårsdagen for denne brutale massakren, der 1200 jøder ble drept, det verste massakren på jøders i 2. verdenskrig. Og trusselnivået blant norske jøder er blitt økt av politiet nå i det siste. Og i Norge så er det bare mellom 1200 og 1300 jøder, så det er en veldig liten og sårbar minoritet. Og det er jo alvorlig, jødenes tilstand i Norge. Ja, det er det. Og det har vel også med det som har skjedd i Danmark også, trusselen i nivå der, og mot jøder også. Og hva skal vi si, Tom? Det er jo bare så trist at vi har en slik situasjon. Det som er godt i det er at i hvert fall norske myndigheter vil øke beredskapen.
og som nå i den forbindelse høyner trusselnivå nettopp mot denne gruppa. Og og det er jo paradoksalt, for vi lever jo i et samfunn der alle blir oppmuntret til å vise hvem de er, og heise flagg, og bare være tydelig med sin identitet, og flagge alt de står for. Mens jøder er egentlig den eneste gruppen som blir bedt om å skjule hvem de er. Og skjule både kippa og davidsstjerne, fordi at det rett og slett kan være for farlig. Ja, du vet, dette her er jo en åndskamp. Og profetordet er jo tydelig her, Tom, hvor vi er inne i endetiden, den siste delen av endetiden, i forhold til hva jødefolket på nytt skal få oppleve nå, eller må igjennom, i forhold til at de nærmest, som Bibelen også sier, blir jaget tilbake til sitt hjemland. Og det er, den prosessen er vel i gang. Ja, og vi har jo hørt både historier fra norske jøder som faktisk har flyttet tilbake til Israel på grunn av at ikke de føler seg trygge i Norge. Så det er jo noe som vi faktisk ser framfor oss øye. Ja, det er det. Så er det jo mange litt kritikere som sier det, at de synes at vi fokuserer litt for mye på Israel, og det kan være et sidespor, eller det må ikke bli en avgud. Men det å støtte Israel, det er ikke politisk, det er faktisk bibelsk. Og det er viktig å få fram det, at en av de søylene her på Visjon Norge, det er jo det å velsigne Israel, og det ligger jo en velsignelse tilbake i det. Og det som er fint i forhold til det vi snakker om nå, det er jo det som skjedde på mandag, ikke sant? Ettårsdagen etter massakren. Og at både kong Harald og Håkon Magnus, kronprins Håkon Magnus, var til stede i denne minnegudstjenesten i moskeen i Oslo. Og jeg tror rabbiner og alle der, de satt veldig stor pris på at de var der. Nettopp de to. Ja, nettopp. Ja. Og vi kjenner jo til det at han ble anbefalt av Utenriksdepartementet å ikke kondolere til Israel etter 7. oktober. Så da fikk han en mulighet til å i alle fall vise seg i synagogen. Men det er andre aktuelle nyheter også, og det skjer ting i mitt heimfylke Rogaland også nå. Ja, når vi tenker på nominasjon da, til stortingsvalget, den er jo i full gang, og blir avklart før nyttår sikkert, nå i november. Og for KrF sin del så har de fått en utfordrer nå da, gjennom kandidaten til konservativt, som da er nominert som på førsteplass, nemlig Truls Olufsen Mehus. Og det er en veldig sterk utfordrer som er en fanebærer for mange av de hjertesagene til mange av KrF-velgerne i Rogaland. Ja, og vel, det har vært en utvikling når det gjelder konservativ og mer liberal holdning også innenfor KrF, dessverre i Rogaland. Men det er klart at hvis Rogaland velger en som blir sett på som en liberal kandidat, da er de i en veldig vanskelig situasjon for seg selv. Og det er klart, det å gå i pride-tog i seg selv er jo et tegn på en ganske liberal holdning til den ydmykheten som er Bibelens verdi. Ja, det mener jeg også absolutt. Nå er jeg en del av KrF-gruppa i Drammen, og i hvert fall enda. Og når jeg sier det, da, for det, så er det fordi at vi snart flytter ut av kommunen. Men jeg må jo bare si det at jeg synes det er for ubestemmelig kurs. Og når det gjelder KrF nå da, som er inne i en krise, og som på en del meningsmålinger allikevel merkelsesverdig ligger forholdsvis høyt, men også lavt på noen. Altså høyt, da tenker jeg på oppimot 3,5-4 da, selv om de har vært igjennom det de har. Men jeg mener, hva handler det om for KrF nå? Det handler jo om å virkelig gjøre opp status for kurs. Ikke bare hvem de skal samarbeide med på høyre eller venstre sida, men hva de vil stå for selv av de kristne grunnverdiene. Og
Jeg må bare gjenta igjen, jeg har gjort det tidligere. Jeg var på en Bergenskonferanse rundt år 2000, hvor Lars Korvald var til stede som æresgjest, og han var jo æresmedlem også i KrF den gangen, og han får noen få minutter, ganske få minutter. Ja. Og så tar han med seg Bibelen sin inn på podiet, og så løfter han den foran flere hundre KrF-ere, og så sier han, glem ikke å bygge deres politikk på denne boka, ja. Bibelen, ja. Og de kristne, og den kristne kulturarv vi har. Og det gikk et sokk gjennom hele forsamlingen. Akkurat. Det var ingen hvem som helst som sto der. Nei. Og selv har jeg fått lov å være inne på, tett inn på Lars Korvald de siste 10 årene han levde. Han var min mentor faktisk som politiker i tidligere Nedre Eiker. Ja. Og det er her KrF er nå. Mm. De vingler på viktige saker da, i forhold til det med Pride for eksempel. Ja, du har jo 3 fronter, det her med støtten til Israel, og det her med identitet og kjønn, og så har du det her med abort. Det er jo 3 hjertesaker for veldig mange kristne velgere. Ja, det er det, og når da KrF blir med på det som går på tostatsløsning, og liksom blir med på det der, da det er jo mange kristne, altså jeg mener frikirkefolk, pinsevenner, som overhovedet ikke kan gå for en sånn løsning. Ja, ja. Så det handler veldig mye om å være på parti med Gud i denne tida, og på de verdiene som har bygd det norske samfunnet. Ja, det er derfor vi har KrF fra starten av. Mm, ja. Når det ble grunnlagt i 1933, så var det jo nettopp fordi det var en liberal utvikling. Mm. Og ellers så er det mange fine kandidater til KrF. Jo Lystebø, han er i hvert fall en ganske tydelig kandidat i Hordaland. Og så har vi jo hun, Jorunn Gleditsch-Lossius, ja. Veldig fin dame, hun har hørt. Ja, det er konservative kandidater. Ja. Ja. Og det er klart at for KrF, det har vel kanskje vært en tendens at de har ønsket og gjort seg populære blant de som ikke stemmer på dem. Ja. Og så mister man kanskje mange av de kjernevelgerne som ikke lenger kan være med på reisen når det går for langt i liberal retning. Ja. Nei, så vi Dag Inge Ulstein, som er fungerende partileder, han har jo en stor jobb, og han blir utfordret også i forhold til, og kritisert for forhold til at han ikke vil stille det Stortinget også, men bare som partileder, og jeg synes vi skal respektere det, og jeg synes det kan være positive trekk med den løsningen også, ja. Fordi det er et stort oppdrag han har. Det er et lite parti hvor det er få som skal fordele seg på mange. Og hvis han da kan dele seg her, selvfølgelig vil han ha kontakt med stortingsgruppa. Så jeg synes det blir en problematisering som ikke jeg kan følge. Nei. Helt. Og det er klart, Arne, du er jo en trofast KrF-lokalpolitiker gjennom mange år, så ordene dine veier tyngt i det som den analysen som du gjør oss nå i dagens nyheter. Nei, det blir spennende å se, og vi får bare gjøre som Bibelen sier, at vi oppfordrer dere til å be for alle som har lederansvar, og for politikere og storting og kongehus. Og så blir det jo spennende med dette valget, og se hvilken retning både KrF tar, og om konservativt det kan bli en maktfaktor å få inn. Kanskje Truls Olufsen Mehus på Stortinget fra Rogaland. Han står i alle fall for mange av de tingene som velgere er opptatt av. Ja, og uansett, Tom, så er konservativt viktig, et viktig parti, og en, hva skal jeg si for noe, de er der og som en vaktbikkje for
De er kanskje med som et korrektiv. Korrektiv, det var det jeg lette etter. Ja, nettopp. Ja. Og det er viktig. Ja, det er viktig. Ja, ja. Ja. Nei, da bare ønsker vi Guds velsignelse over alle politikere i alle partier, og be om frimodighet til å være et lys, et salt. Og hvis du ikke, det er jo som det sier i ordtaket, at den som ikke står for noe, han kan falle for hva som helst. Så det er viktig å stå fast. Tenk på det. Ja. På den konservative holdningen om å bevare det som er sannheten. Ja. I en tid der ting vakler, så er retningen hverken høyre eller venstre, men retningen er oppover mot Gud og hans sannhet. Dette glemmer jeg aldri. Denne historien glemmer jeg aldri. Hei, jeg vil gjerne fortelle om en episode som rammet meg ganske hardt. Det var sånn at i 2017 så var jeg helt frisk. Det var 3 måneder etter at jeg hadde gått av med pensjon. Og så plutselig sånn kom det, og jeg ble syk. Jeg hadde vært nede og kjent på ytterdøra, så gikk jeg opp trappa, så kjente jeg at nå blir jeg dårlig. Og mannen min, han var i et annet rom, og jeg ropte til henne, nå blir jeg dårlig. Innen han klarte å komme seg ut, så lå jeg rett ut på gulvet i gangen. Og det viste seg etter hvert at jeg hadde fått ei revne i hovedpulsåra. Så jeg og han var kommet hjem fra sykehuset 2 dager før, og jeg vet at jeg hadde aldri klart å ringe 113 selv, for så fort gikk det. Og han fikk liv i meg etter hvert da, og kontakt med meg, men han klarte ikke å ringe 113, men heldigvis så klarte han å ringe til svigersønnen vår, og han satt nesten med yttertøyet på og ventet på telefon fra datteren sin som han skulle hente. Så han kom og fikk ringt, og sykebilen kom, og jeg ble kjørt først til Drammen, enda de hadde sagt at det er ikke hjerte. Og så kom jeg videre til Ullevål, og der fikk jeg hjelp, og lå der i 14 dager. Cirka før jeg kom videre til Drammen da, med sykebil. Så der, til sammen så lå jeg 3 måneder på sykehuset den sommeren. For det ble for mye for kroppen, trodde legen, så jeg fikk betennelse i bukspyttkjertelen etterpå. Og så det var det som tok lengst tid, så jeg hadde masse leger ut og inn. Men jeg visste og kjente hele tiden, det var mange som ba for meg. Og jeg gikk brått ned 20 kilo, og folk kjente meg ikke igjen på gata når jeg kom hjem igjen. Så det var en veldig hard prøvelse. Og jeg takker Herren fordi at han redda livet mitt, og han bruker jo også helsevesenet, som for øvrig er helt fantastisk. Og jeg må jo si at når jeg kom hjem, så lurte jeg på hvorfor overlevde jeg? For legen min sa til meg, du har hatt 2 dødsdommer på deg, sa han, fastlegen min. Og så tenkte jeg, hvorfor overlevde jeg det som nesten ingen overlever? I salme 139, der fant jeg. Mine øyne så deg mens du var et foster, og dine dager var talte før en av dem var kommet. Så jeg tror at det var ikke min tur enda, og Herren redda meg, og jeg har fått et godt liv etterpå. Og det takker jeg hjertelig for. Og dette glemmer jeg aldri. Det
Det var altså den faste spalten «Dette glemmer jeg aldri», og en uforglemmelig opplevelse for hun som delte sin historie. Amen. Der, Arne. Du, jeg må jo si det her var litt stas for meg å stått her, og jeg føler meg nesten som en disippel av deg her i denne TV-yrket, og får lov å stå ihop med deg i studio i dag for første gang. Nei, Tom, her kjenner jeg det at jeg er veldig trygg, for jeg har en ved siden av meg som har full kontroll på midt på dagen. Det var godt, ja, å høre. Og vi håper jo at det som vi har fått vist dere i dag gjennom sang og vitnesbyrd, har truffet deg midt i hjertet, faktisk. Det er jo det som er hele målet med dette programmet, og ikke bare lage et TV-program, men at det kan føre til frelse, og at det kan føre mennesker nærmere Jesus. Det er jo derfor vi driver med TV, Arne. Ja, det er jo en av de fire søylene, og det er den første og den viktigste, det. Mm. Det er at mennesket må bli frelst. Ja, ja. Lære Jesus å kjenne. Mm. Og det er det vi ønsker å formidle. Det er vel bare å si det, Tom, at politikk kommer ikke til å redde denne verden. Nei. Det er bare en som har reddet denne verden gjennom sin forsoningsdød, Jesus Kristus på korset. Mm. Og det er han som kan redde mennesker i dag også gjennom at de blir frelst. Mm. Så det må vi fokusere på. Mm. Vi takker jo Gud for, vi har vært gjennom politikk her, vi takker Gud for mennesker som er rakrygga når det gjelder de kristne verdier og det som har med Guds skaperorden å gjøre. Mm, mm. Det er viktig. Og i forhold til at Gud skapte mann og kvinne, ikke sant? Og at det er Gud som har skapt. Nettopp. Og vi kunne fortsette. Og Gud skapte ekteskapet. Ja. Som mann og kvinne. Ja. Nei, vi skal stå fast på de konservative verdiene og bevare hjertet og bevare troen. Og programmet går mot slutten. Vi skal høre en siste sang til slutt, som heter «Det enda som bær» med David og Sara Åstrøm. Mange har savnet kvisten i dag, men den gikk ut. Den kommer kanskje tilbake igjen i morgen. Men kvisten «Hvem, hvor, hvordan kan du bli frelst?» Det er i alle fall Jesus. Så vi skal takke for i dag, Arne. Det gjør vi. Takk for i dag. Midt på dagen.